nysgjerrighetens lønn. Jeg er kong Agib, sønn av kong Kasib, og når jeg er enøyd, så er det bare min egen skyld. Jeg tok kongeriket etter min far, og var mine undersåtter en rettsindig herre. Riket mitt lå ved havet, og jeg likte å gjøre reiser til sjøs. Langt utenfor kysten lå det noen øyer som hørte inn under meg, og en gang fant jeg ut at jeg ville seile ut og se til dem. Jeg lot ruste ut skip, og vi seilte, men det kom uvær, og vi mistet kursen. Så hendte det en dag at utkikken i masten ropte at han så noe. Til styrbord så han noe som lignet svarte fisk i vannskorpen, og til babord så han noe som snart var svart og snart skinnende hvitt. Og da skipperen hørte dette, slet han turbanen sin av hodet og rev seg i skjegget og ropte, «Vi er alle dødsens! Ingen av oss vil bli reddet!» Alle ombord ble forferdet over å høre dette, og skipperen forklarte oss hva som foresto. Uværet som hadde satt oss ut av kurs, hadde drevet oss i retning av en klippe ute i havet, som var slik at den med uimotståelig kraft dro til seg alt som var av jern. Nå var vi allerede for nære til at selv den gunstigste bør kunne bære oss vekk fra klippen. Den gåtefulle makt som Gud hadde gitt dens svarte stein ville virke på hver eneste nagle og hver eneste ting av jern i skuta, og med stadig større fart ville vi seile rett mot fjellet. Der ville vi bli knust, som talløse skip var blitt knust før vårt. Ja, det hette seg at naglene fløy ut av skipsbordene allerede før skuta nådde fjellsiden, slik at skipet falt fra hverandre under føttene på dem ombord. Oppe på fjelltoppen, fortalte skipperen videre, fantes det et kopperhvelv båret av 10 søyler, og øverst på hvelvet sto det en rytter av kopper med et kobberspyd i hånden. På brystet bar han en blytavle med gåtefulle trolldomsord, og fjellet ville fortsette å dra til seg alt av jern så lenge denne rytteren ble sittende på sin hest på kopperhvelvet. Vi ble alle fortvilt over å høre dette, og grudde oss for den skjebne vi gikk i møte. Vi tok farvel med hverandre og fortalte hverandre vår siste vilje, for det tilfellet at noen av oss skulle bli reddet, og så gikk det som skipperen hadde sagt. Da natten var forbi og morgenen kom, var vi tett innpå fjellet, og skuta bruste med voksende fart inn mot det. Litt senere fløy hver nagle ut av skipsbordene og klistret seg fast i fjellet, og skuta falt fra hverandre under føttene våre. Noen druknet med det samme, andre klarte å få tak i vrakrester og holde seg oppe, men svære sjøer drev oss fra hverandre, og vi så ikke mer til hverandre. Selv ble jeg reddet, for Gud mente at jeg ennå ikke hadde tømt sorgenes beger til bunns. Jeg drev helt inn til klippen, der jeg fant en trapp som var hogd inn i fjellet helt fra vannkanten og opp til toppen. Jeg steg helt opp, og der oppe takket jeg Gud for min redning, men siden sovnet jeg, for jeg var helt utslitt.